Endamålet til at vi at alle skulle ha mannsømlig kår i alderdommen. Tog at mannsømlig kår til jo en fortsatt for løsfrelsen som vi jo vite at det må damla til å si, og som løsfrelse et av hovedsendamålene til januarfløksen. Det alls ikke så. Tog jeg for det første så kommer alle pensjonister, som pensjonister i det. De kommer få grundaropphattene, frøstalsjavnere som ikke mikker i vire, resten av deres liv som pensjonister. Men halvføre gjør ånga mening hvis det ikke gjør et endamål, hvis det ikke gjør et endamål at vi sørger for at dere velferdssamfunnet kan halda fram og kan bli bedre alle tøyene, uansett hvordan jeg folk vil bli. Om vi så blir dobbelt så nekve eldre, om vi lever dobbelt så langt, så skulle vi cirka 4 at vi har et samfunn som kan veite lika gode tjenester, og her man jo lika gode muligheter at få en god alderdom som idé. For det første det å si at 1000 kroner til en pensjonist øyelig nekv. Det øyelig større måneder har 1000 kroner meira, 18. Man skal eisne minnes til at det 18 skatt, 18 kring kvartalt i period, 18 helst i period, og man hever så 1000 kroner. Det øyelig større måneder til en som ikke har nekv frem og undan.